være god selv. Hva god selv er? Ja. Altså, hvis folk lurer på noe, så er det bare hjelpen til med det du kan, og yte det ekstra du trenger for kunder da. Si for eksempel at du ikke har noe vare, for å komme til å ha 6 pallene vare som står inne på kjøla, ikke sant? Prøve å finne råte fram det du trenger på kundene, for å gi kundene det du har, da. Så da, alt som må til, egentlig. Alt som må til for kunden kan bli fornøyd, da. Sånn at de kommer tilbake igjen. Kan ikke miste kunder. Mister kunder, mister vi penger. Så det god service må ha, da. Fikk du egentlig nok, siden jeg snakket med? Hva er det service? Det å ha en bra butikk og flinke ansatte. Og yte en fin butikk hver dag. Hjelpe folk, hjelpe kundene med å finne varer og alle hjelper dem. Og gi tips og råd hvis de ønsker. Så service? Det er vel, altså for oss, liksom. At man er hyggelig med kundene, spør om de trenger hjelp, er høflig, og ja. Hva er god service? Ja. Det at vi skaffer, sånn at deler kommer fra boligleverandøren, så får deler to ganger om dagen. Kort leder riktig. Det er billigst på alt av bildeler i kommunen. Hva er det? Mye av det vi spiller på. Kanskje har vi veldig bredt utvalg, da. Alt var veldig mye. Jeg vet ikke om det kan være det. Det er veldig greie. Det er ikke bare greie.